Kraftig økning i antallet innvandrere i Norge de neste 50 årene, det viser nye prognoser. Antallet innvandrere i Norge vil øke kraftig de neste 50 årene dersom utviklingen fortsetter som nå. I dag la Statistisk sentralbyrå fram nye anslag som viser at innvandrere og deres barn kan utgjøre hele 2,3 millioner i 2060. Fremskrittspartiet er skremt over de nye tallene. I FRP regner man inn tredje og fjerde generasjons innvandrere, og tar også med europeere fra øst og vest. Da kan etnisk norske være i mindre tall om 5-10 år. Vi kan være i den situasjonen om 50 år at personer som har innvandrerbakgrunn er i flertall i den norske befolkningen, basert på de tallene som Statistisk sentralbyrå leverte i dag. I går fortalte Dagsrevyen 21 at flere Oslo-skoler til neste år vil ha en eller ingen etnisk norske førsteklassinger. I Oslo går utviklingen raskere enn i resten av landet. Her kan etnisk norske være i mindretall om 20 år. I 2030, sier Amundsen. Hvis vi skal innover oss situasjonen, nemlig at vi så langt ikke lykkes godt opp med integreringspolitikken, så kan ikke dette være et scenario som er ønskelig, i hvert fall ikke fra mitt perspektiv. Når Fremskrittspartiet regner sånn, så tar de altså med enhver som har besteforeldre som har innvandret til Norge innen 2060. Og sånn kan vi ikke regne. Mennesker som er født og oppvokst i Norge er norske. Mens Fremskrittspartiet klager over dårlig integrering, er den ansvarlige ministeren mer fornøyd. Vi lykkes godt. Stadig flere lærer norsk, stadig flere kommer i arbeid. I tillegg så viser tallene til Statistisk sentralbyrå at vi vil få en vridning i innvandringen med en stadig større andel av innvandrere fra Europa og vestlige land. De kommer til Norge for å få arbeid og vil sånn sett også gli lett inn i det norske samfunnet.